Hei, hei! Da har det blitt 7. desember, dere. Og nå skal vi lage en litt annerledes tagg. Jeg har funnet fram acetat. Ganske tjukk acetat. Dere ser den er helt blank, den jeg holder i hånda. Men den jeg har skjært ut av, den er jo matt. Og det er fordi det ligger en beskyttelsesfilm på begge sider, som må tas av. Den her er veldig tjukk, så derfor har jeg valgt den. Den tåler mye mer. Og i tillegg så har jeg funnet fram en liten dice fra Marianne Design, som hører til egentlig et sett med masse rammer. Men den lille sommerfuglen her har jeg dicet ut i holografisk. Så jeg tenkte at de skal få fly over taggen min sånn. Og på den midterste sommerfuglen så har jeg lyst til å sette 7-tallet på kroppen. Men for at det skal synes, så har jeg funnet fram en liten rest av litt glitter. Og setter den inni sånn. Så da begynner jeg egentlig bare å lime det. Så ser dere sikkert også at jeg har funnet fram noe bling av noe slag der. Det er rett og slett små sommerfugler det også. Så da tenkte jeg at jeg skulle bruke dem rundt omkring på taggen min. Da limer jeg det 7-tallet midt på kroppen, på den som jeg skal ha i midten. Den sommerfuglen jeg skal ha i midten. Og siden de her skal ligge på acetat, så limer jeg dem langs ned på midten sånn, og så en liten dert øverst, og så ytterst i vingene bare. Prøver ikke å ha for mye lim, vi vil ikke ha noe særlig limsøl på den acetat-taggen. Prøver i hvert fall å ikke få så mye limsøl. Så da bruker jeg minimalt med lim, men jeg må jo likevel ha nok. Dette kan dere gjøre med absolutt hva dere vil, om det er stjerner, eller blomster, eller hva som helst. Men jeg er veldig glad i sommerfugler. Jeg er for så vidt også veldig glad i stjerner, men jeg hadde ikke noen stjerner. Så da bruker jeg sommerfugler. Og hvis man skulle være uheldig og søle litt med lim, så kan vi dekke over det med den blingen etterpå, dere. Så det er ikke noe krise. Det er litt derfor jeg har med bling også. Fordi at det er nesten umulig å ikke søle noen få steder. Men det var det med å gjøre det minimalt da, ikke sant? For litt lim på fingrene får vi jo når vi legger den ned på. Og det er bare sånn det er. Nå ser den taggen sånn ut, så har jeg litt limsøl et par steder. Da tar jeg de sommerfuglene mine, slipper dem, de er bittesmå, men jeg slipper dem ned på bordet. Og så begynner jeg å sette på noen små prikker rundt omkring med lim. Og så må jeg ikke ta hele taggen på en gang, fordi at da setter det seg jo, da limer det seg, holdt jeg på å si. Det tørker, var det jeg prøvde å si. De sommerfuglene her får lov til å fly litt i alle kanter. Jeg er ikke så nøye på om det er riktig vei og sånn. De bare setter jeg på. Skal se ut som en liten sommerfuglsverm. Den der, jeg vil ned på den lime der. Og uten et sånt plukkeverktøy for å sette på de her nå, så, eller sånn pick-up tool da, så hadde jeg aldri fått til å sette fast dem her. Så her må man nesten ha et sånt verktøy av noe slag. Det trenger ikke å ha akkurat den blyanten jeg har, men jeg er veldig glad i den da. Men vi har også noe som heter Pick Me Up, som kommer fra Silhouette, som er et veldig fint verktøy å bruke til akkurat det her. Jeg er spent på om jeg har nok sommerfugler til å dekke hele taggen med det her.
Nå er jo litt av poenget at den teigen her blir ikke så mye pyntet, fordi at den er jo i seg selv blank. Så her limer vi ikke så mye oppå hverandre. Her blir det på en måte litt pynt og ferdig med det. Men det er jo litt stilig at den er gjennomsiktig, tenkte jeg da. Så skal vi få på litt der ved å søle. Og litt flere steder. Spent på om jeg har tatt frem nok sommerfugler, altså. Det så veldig mange ut når jeg vant dem frem. De klistrer seg litt i hverandre og er litt statiske. Så da må jeg liksom forberede litt før jeg får brukt dem. Men det tar ikke så lang tid da, hvis jeg skulle gå tom. Så får jeg tatt frem flere. De er også holografiske, de sommerfuglene, men i blå. De er lyseblå med holografisk overflate, heter det vel kanskje. Men kom igjen da. Og hvis ikke dere klarer å jobbe like kjapt som meg på å sette dem på, så bare tar dere færre limprikker for hver gang dere legger på. Det har jo ikke noe å si. Men det er jo da litt viktig å klare å legge på sommerfuglene fort nok, så ikke limet tørker. For da er jo poenget litt borte. Da må man gjøre det på nytt, og da syns limprikken. Som man ikke har brukt. Det vil vi jo ikke. Den var bøyd, den vil jeg ikke ha. Den bør helst være flate når de skal ligge på her nå. Noen bøyer seg jo opp i boksen sin. Og så klistrer de seg sammen, så det ligger flere oppe av hverandre. Og da detter de vel heller av taggen enn å sette seg godt fast. Så det prøver jeg å unngå da. Straks ferdig med å sette på alle de her. Denne er mer sommerlig enn den er julete, men det gjør ikke noe. Alle taggene våre trenger ikke å ha med jul å gjøre. Selv om det er en julekalender. Tenkte jeg. Vi skal jo bruke disse teknikkene gjennom hele året. Forhåpentligvis så får dere noen ideer dere kanskje ikke har hatt før, eller lærer noe nytt, eller oppdager et nytt produkt. Kanskje dere har et produkt som ikke dere vet hvordan dere skal bruke, eller har glemt at dere har. Og så kan dere finne frem det etter å ha sett på kalenderen. Det håper jeg. Kanskje dere får noen ideer til jul, da ønsker dere kan ønske dere til jul, da. Og så er jeg så nysgjerrig på å se om noen av dere lager 24 tags med samme type teknikker. Det er ingen som forventer at dere skal ha de samme tingene, men dette er teknikker som skal kunne brukes med andre ting også. Da er faktisk den taggen ferdig. Og da må jeg se på jukselappen min. Da er dagens tilbud. Det er 30% på dice fra Marianne Design. Så håper jeg ser mye morsomme tags i acetat. Veldig gøy! Ha det bra!